Nei, altså hjemme på Leknes så var det en som syntes at han måtte få litt sånn religion inn i familien. Så han sendte Striker på søndagsskolen. Han var vel en fire-fem år eller noe sånt. Han var en fremmelig kar, han var flink på skolen og sånt. Men søndagsskolen kunne han ikke noe om. Og han som har søndagsskolen, han foreleste om det der her at Jesus mettet 5000 i ørken med fem brød og to fisker. Men det er ikke så enkelt for en liten unge på 4-5 år å forstå liksom dimensjonene i det her. Så han sa det at, nå er vi jo 2500 mennesker på Leknes. Ja. Og han mettet dobbelt så mange med de der fem fiskene og de to brød, eller omvendt. Ja. Når Striken kom hjem, så spurte faren hvor det gikk på søndagsskolen. Jesus, og sa han, det gikk bare godt. Han foreleste noe om at Jesus mettet 5000 i ørken med fem brød og to fisker, hvorav 50% var fra Leknes.